Alles letzte. Ah, lass du In. Two. Shoot. Permet nummer 1 är passerat, 32,7. Tusenmeter, 31,5. Varm med jävla fint idag. Är det hans häst? Ja. Jag snackade natt om med Christian. Han sa det att hans djur och den skulle vara med på bongen. Han var sista vad jag sa. Christian? Nej, det var han med. Han går nog Christian. Du ser hans vatten hans? Ja. Okej. Okay. Okej. Okay. Hur kan han gå då? Men det är nog om vi skyndar oss, för nu ska jag vara med för handrena. Han blir så förbannad på musik. Ja, men husk att de andra där bak, vi står 40 meter bak och inte 20 som så många tror. Jag satt ju i rygg på det. Jag är klar. Lars-Tore Hauge i første løp, Karamell og Pepe, gjorde et flott prøveløp. Er det din favoritt i løpet? Nei, det er det ikke. Den til Svein Ove, den var et stykke bak meg når vi begynte på siste runde, og han var helt oppe på siden på meg til slutt, så den hentet mange lengder på meg. Jeg kjørte vel 17 siste 1000, og Svein Ove kjørte nok litt fortere enn det, så utgangspunktet er vel den som er min favoritt. Så har du Tellus-matcha i femte løpet. Det er en startrask hest i fin spor, kan han skrelle? Ja da, hun forbedrer seg litt for hver start, men hun må jo gå litt i dag også, men hun er kjapp i vei, så jeg ser ikke bort for at vi kan være, selv om vi står på 40 meter, så kan vi være tidlig fremme, for hun løser ganske godt, så får vi kjøre, så får vi se hvem ut av de andre som kommer, så får vi være med, men trippelsjans er det mest reelt, tror jeg. Så har du Ramsjerven, favoritt. Nå er det lang distanse, det er vel rett for den, og flott form. Ja, formen er fin. Det er Føyland-Jerven hovedsakelig imot sin steder, så dette... Ja, løpsbanen åpnet for oppvarming. Har den en god dag, så kan det bli vanskelig å hente den, men...